계시맹요. 부터 하신 분 기회를 영구한 Nok en dag i Valifjemme i Ski-VM med medaljer. Og gratulantene står i kø med både med hilsner og ikke minst med sånn faks. Vi kan selvfølgelig ikke ta med oss alle i dag, det rekker vi ikke. Derfor har vi klippet en del av disse hilsene sammen på en liten reportasje. Kjære venner, deltakere og tyskere. På vegne av regjeringen vil jeg bare ønske dere lykke til videre med relasjonsbyggingen der nede i Ramsau. Ja, hei der nede. Jeg vil først og fremst som politiker og menneske hilse til Manolo, en greker som jeg traff der nede under prøve VM i fjor, som igjen fikk meg til å føle meg som en kvinne. Den var til deg, Manolo. Jeg personlig vil jo helst være setning i trylling. Ja, hvorfor er det godt folk? I dag skal jeg lage en slags vantedrakt, Otto. Og så til å rive i fettfløyta til en slags spalsau som ulvangen fant opp i lia her. Eller det vil si, var en bjørn som helten og er så sleit selve fettfløyta til. Men selve avslutningen gikk nok så raskt og smertefritt. Det tok bare en slags 2-3 minutter. Og når det gjelder bildet av selve avslutningen, så kan du finne det på tekst-tv på side 762. Vi setter tilbake til studio.